Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella I dag. I dag så tenkte jeg at vi kan prøve oss på denne veldedighetsgreia som kommer foreldre og barn. Men som vi ser her så skal Grella på jobb om 2 timer, og Igor Gunther skal dit om 21 timer. Så kanskje vi bare skal prøve oss med Igor Gunther først, og at da for eksempel Grella og Fabian drar på det senere. For eksempel at ja, Igor Gunther kommer hjem da og forteller at yes, I dag gjorde han en kjempebra ting. Jeg var frivillig I dag, og det her burde du prøve. Så det tror jeg kanskje at vi skal ha som en plan I dag. Jeg bare sier frem med en eneste gang at jeg kommer til å forhåndsinnspille mandagsepisoden. Det fordi helgen for meg kommer til å bli supertravel. Så det bare for at dere skal få en episode på mandag, da så bare forhåndsinnspiller jeg da den I dag sammen da med fredagsepisoden. Så da, de tilbakemeldingene som dere kommer med etter den videoen her, og som dere vil at skal skje på mandag, det kan man bare si frem I en gang at det kommer ikke til å skje, på grunn av at jeg da forhåndsinnspiller den episoden. Men dere må gjerne legge en kommentar på hva dere vil at skal skje neste fredag. Det må dere veldig gjerne gjøre også. Og så tenkte jeg skulle høre litt grann, altså det her ikke satt I stein helt ennå, men jeg tenker at du kanskje skal kjøre opp til 3 Let's Plays I uka. Så legg gjerne igjen en kommentar under hva du tenker om det. Men skal vi se forskjøvet svar, nok en nasjonal prøve med flervalgt svar. Fabian nesten ferdig da han oppdager at han har hoppet over en svarboble på begynnelsen. Det betyr at alle svarene har forskjøvet en plass oppover. Han skal si fra til læreren, men innser at da må han bare ta prøven om igjen. Det har jo ikke noe å si likevel, prøven teller jo ikke med I snittet. Tilstå tabbe eller lever inn. Altså hvis alle svarene blir forskyvet, så teller jo det negativt inn, så det jeg tenker da det kanskje best å si fra til læreren, sånn at han kan ta den opp igjen, men da kanskje da få beholde de svarene han har gjort allerede, sånn at han bare kan bare over hele for å gjøre det riktig. Vi tilstår tabbe. Akkurat som Fabian fryktet, gir læreren han kjeft for å ha vært uforsiktig og ser at han må komme tilbake I storefri og ta prøven på nytt. Fabian blir skikkelig grinet og lager bare et fint mønster I flervalgskolonnene. Ja, men det var jo også en måte å gjøre det på. Dårlig av læreren ble sint da, for at han gjorde en feil. Altså, det var jo en ærlig feil der. Det kan jo skje dem som helst. Grella skal snart på jobb. Kiddo, Makiddo, where are you? Der du. Jeg kommer til å bytte navn på han, for jeg fikk et litt morsomt forslag fra en seer. Så det skal vi prøve å få gjort I dag også. Det kan vi egentlig bare gjøre med en gang. Bytt sim. Du vil tjene 500 millioner, det skal vi få til. Og så var det den forlovelsen, var det ikke det? Blir forlovet til. Det ikke noe problem å få til de ønskene her, altså. Der skal hun på jobb, da tror ikke han får brukt det speilet der, men du kan vel bruke det speilet der. Sånn. Og så var det jo en eller noe sånt nå, som ikke likte håret til Grella, så kanskje vi bare skal se på det med en eneste gang nå. Nei, går det ikke an? Det går jo ikke an å endre navnet hans der. Men da må vi vente med det. Jeg synes jo egentlig at Grella var fin med det håret, ja da. Men jeg vil at hun skal ha kort hår nå. Jeg likte det mye bedre der andre, altså. Det må jeg ærlig talt si. Halvlang, skal vi se hva vi finner her. Oh Jesus.
Nei, vet du hva? Jeg likte nok det håret du hadde best, altså. Det her også. Kanskje den. Nei, du er ikke der helt ennå. Den da? Åh, nå tenker jeg hardt her også. Nei, vet du hva? Jeg likte den der bedre, altså. Så vi kjører på den. Er du uenig med meg? Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet under her. Sånn, da skal vi bare få sett Grella på jobb. Og så var det via telefon vi gjorde det der. Meld deg frivillig. Igo Gunther. Jobb som frivillig på Nei. Bekjempe sykdommer, tenker jeg vi prøver på. Marsjere for å bekjempe sykdommer og samle penger til medisinsk forskning. Det ser jeg for meg er that kind of thing som Igo Gunther kan gjøre. Gulla går på jobben, så da bare klipper jeg. Til det kommer noen hjem her. Oi, nå skjedde det mye på en og samme gang. Skal vi se, snoking. Før en stor kamp mot en rival, så Grella en bok som sannsynligvis inneholder kampstrategier på bortelagets benk. Det virker ikke som om det er noen der. Skal du ta en titt? Selvfølgelig tar du en titt. Fabian er ferdig. Jeg må bare pause her, for det var så mye som skjedde på en og samme gang. Jade Rosa, jeg hørte at det skal være et verdensberømt sirkusbyen. Nei, jeg gidder ikke å være med deg. Jeg skjønner ikke hvorfor hun driver og ringer Igo Gunther, eller det? Fabian er ferdig med skolen for dagen. Han gjør det tilfredsstillende, men lærerne på Langrad grunnskole mener at han lett kunne gjort det bedre med bare litt innsats. Nå vet Grella alt laget kan vente seg. Med denne fordelen er det ingen sak for den å lede laget til seier. Alt er lov i kjærlighet og sport. Der kommer Ruben og Markus hjem. Kanskje vi skal få invitert til å henge sammen. Kan du ikke invitere broren din? Hvor skal du, Ruben? Kommer du til oss, eller? Hjemme, bli med og spille! Nå kommer han og sier, hei, jeg bare lurte på om jeg kunne komme inn og leke med de andre barna. Selvfølgelig, det er brødrene dine. Selvfølgelig skal du få lov til det. Har vi noe særlig spill her også, som de kan drive med? Se på filmet, de kan se på Bissevannen sin elleville hjemmetur med Ruben Flex. Gratulerer med det nye tilskuddet til familien. Jo, takk for det. Nei, det ringegreia der er bare helt sjukt irriterende. Jeg håper ikke det er bare jeg som tenker det. Det er lov å sette deg da, Ruben. Griner han på grunn av filmen? Eller griner han fordi han er lei seg for noe? This was weird! Hei, jeg hørte at du hadde blitt venn med Markus Fekt. Han er ganske kul. Ok. Jup, jup, jup. Det var noen som poengterte at Grella ikke har noen venner. Og det er jo for så vidt sant. Så mandagsepisoden, da tenker jeg at Grella skal få lov til å dra ut og finne seg noen venninner. Så jeg er veldig spent på det, hvordan det kommer til å gå. Jeg skal fortelle at frivillig, arbeid av moro og bygge karakter. Det føles godt å gjøre noe for noen andre. Aits. Må du gjøre noe i forhold til jobben din? Det trenger du ikke, men du kan gå og fylle ut det der rapporten.
nå, fordi vi trenger forfremmelse. Det egentlig nesten så... Så jeg må vurdere å la dem flytte. Fordi vi har egentlig ikke råd til å bo i den leiligheten her. Men det ikke helt satt i stein akkurat enda. Så det ikke noen fare med det enda, altså. No worries, no worries. Det egentlig veldig dårlig forhold til hverandre til å være søsken, altså. Ektefølt kompliment. Hvor skal dere egentlig? Krangler om hvem som best? Gjør dagen lysere. Kom til nivå 4 sosiale ferdigheter. Nå får Fabian av og til bedre humørelementer av å se på sin .tv på en datamaskin. Vi har begge reise for film. Stilt spørsmål om plotte. Snakk om leker. Der. Ert om ansikt. Det her så søskenkjærlighet i det der foreldre og barn pakket, altså. Hvordan ligger du an? Mathias ligger og griner som et uvær. Grill er ferdig om 2 timer. Han er bare 25% på vei. Du må bare gå og skifte her, altså. Kos. Grimase. Snakk. Og... Vugg. Oi, det gikk ikke så veldig bra. Klem kjærlig. Tøys og tull. Kom til nivå 1 i oppdragelsesferdigheter. Nå kan jeg og Gunther gi barnet ros, oppførsel og påvirke dem til å rydde. Han kan gi kjeft og dårlig oppførsel og be barnet om å ikke gjøre det samme igjen, eller rett og slett bare skrike til barnet. Det var vel det Grella fikk i forrige episode om, jeg ikke husker helt feil. Jibs, jibs! Ja, fantastisk. Fantastisk! Lek late som leken. Lær om karakterer. Kom til nummer 5 med sosiale ferdigheter. Fabian kan få bedre humørelement av å leke med bamsen. Overbevist om at monster finnes. Det burde egentlig Ruben ha gjort til Fabian. Men jeg kan ikke styre han akkurat nå. Ektefølt kompliment. Snakk om skolen. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Ja, da det greit. Ups. Da kan du gå og spise. Var du sint på noe? Krangletaper. Av å tape en krangel. Noe så frustrerende. Å være dårlig til å argumentere, og i tillegg til feil, er ekstremt irriterende. Pluss å være med skoene. Så... Det er nok ikke lett å være han akkurat nå. Hyggelig å hjelpe til på grunn av frivillighetsarbeidetingene. Gå og gjør for det der i rapportene. Det blir litt kjedelig episode der i dag. Det er bare beklager for meg en eneste gang. Men det er liksom ikke noe spennende som skjer her i dag. Grella jobber. Vi går og fri. It's all usual game, ikke sant? Da er hun ferdig nå snart. Langt unna på fremming. Men hun tjener kjempebra i forhold til Egon Gunther, altså. Hun har 22... Nei, 66 millioner i timen. Han har bare 22. Shit. Hun er nivå 6, og han er bare 2. Så det er jo kanskje ikke så veldig rart. Det er kanskje litt sent å begynne med det klokka 9 på kvelden.
Og stoka for at mora var hjemme. Søtt. Men hun skal ikke på jobb igjen før om 2 dager, så vi kan ta den der frivillighetsgreia i morgen. Men da må vi ta det etter at Fabian kommer hjem fra skolen. Hvorfor får vi noen millioner her og der? Hva greia med det? Altså, jeg klager ikke. For all del. Vi trenger millioner. Men nei, du, vet du hva? Siden du såpass oppgående som du så drar vi og trener. It's much needed. Det behagelig pris. Kan du ta med deg? Kanskje vi skal ta med... Ikke Jade. Bet og Gracie. Bet Gracie Grilla. It's the coolest gang ever! Ja, vi tar med de to, vi. Jeg har allerede glemt navnet på dem, så det her lover jo bra. Men da har vi sånne der tegn over dem, sånn at du ser hvem som er med gjengen din. Seriously, hva het hun der i siste? Bet Grelda og... Åh, sær, nå står det helt stille på meg. Bet Grelda og Gracie. Ja, vi ser. Da tar vi trening sammen. Jeg burde vel egentlig ha tatt utholdenhet, men da tror jeg kanskje at jeg bare gjør så fort Grelda kommer på tredje, men det Der, så tar du da utdannelse, løp, der fikk jeg litt ordstokk, sånn. Hvordan ligger vi om på treninga her egentlig? Nivå 7, så er det ikke så veldig dårlig altså. Åh, jeg digger det her at hun kan gjøre 2 ting samtidig. Altså, da kan hun på en måte trene og snakke med venninna hennes, som er bedt. Stemmer. Jeg kommer garantert å glemme hva det er en gang til, hva hudama heter. Oi, det der så ikke godt ut. Da var hun ferdig. Grella er langt fra ferdig. Hun skal mest sannsynlig pusle litt grenser og alt det der. Du er ukomfortabel. Du er ikke gravid igjen. Nei, det var på grunn av Mathias. Det er god, fankeren. Da var det egentlig litt sånn der halvstress, altså. Det er sånn, shit, skal jeg ha en ny unge nå? Altså, jeg er så glemsk om dagen. Jeg har alt for mye på agendaen. Det er egentlig litt sykt, for jeg pleier egentlig å huske veldig mye detaljer. Fortell historiet til deg selv, because you're crazy. Da går du på do. Good. Klokka 3 om natta allerede, men jeg tror det går greit allikevel. Du kan gå og dusje. Og så skal du få lov til å gå rett på treningen. Har du noe mat her forresten? Den før der, så skal du slippe å spise den. Utholdenhetsløp, press grensene. Hun vil jo gi nøkkeren sin til leiligheten. Det burde vi egentlig prøve å få til før vi eventuelt flytter. Kom til nivå 8 i fysisk form. Grella kan nå utføre en storslått treningsløp. Bettmaskinen. Men det trenger vi ikke, fordi hun er sjukt bøff. Hvem er du? Trener. Yes! Nei, men nå er hun sikkert for høyt oppe til at han kan trene hun. For nå tror jeg kanskje at jeg kan trene andre. Whoop! Bra forsøk da! Se for meg at Jeffrey er ikke så veldig flink egentlig til å trene, men jeg skjønner ikke det her. Altså, hvorfor kan ikke du trene meg? Så
Samme det, hun har nivå 8, så det ikke så veldig dårlig likevel. Vi trenger bare å gå ned litt i vekt. Å, nå kommer det sikkert til å tryne igjen. Fann, kan du se på det her, da? Hvem hadde trodd i første episode, når jeg begynte med den let's playen her, at Grilla skulle bli skikkelig sånn der treningsperson? Aldri har jeg sett meg. Aldri i livet. Men så hadde jeg aldri sett meg at den serien her skulle bli så for stor som det den gjorde heller da. Så ting ble ikke helt som jeg så for meg. På en veldig positiv måte. Jeg er jo så glad for alle tilbakemeldingene jeg får, og alle nye følgere. Og, altså hver gang jeg får en mail om at du har en ny subscriber på YouTube, altså jeg går alltid inn og sjekker den personen, og samme på Facebook også. Jeg er så glad i alle som følger meg. Altså jeg vet jeg har sagt det her 1000 ganger, men tusen takk altså. Dere er helt rå. Og nå begynner vi å nærme oss, altså når jeg la ut en giveaway, for det er vel 2 uker siden nå. Var det vel? Oi, shit. Jo, men uansett, da var vi jo 50, og i løpet av giveaway-perioden så økte vi jo ganske heftig. Og det har egentlig bare fortsatt økt, så altså, jeg er så... Altså det er sånn der, jeg føler at jeg må, sånn som i dag da, så jeg har egentlig ikke hatt tid til å legge inn denne episoden her. Men for sånn her, vet du hva? Altså, fansen min fortjener det. Så selvfølgelig skal de få en episode. Så sitter jeg da klokka... Å Gud, hvor mye er klokka nå? Jeg må sjekke. 22:30, torsdag kveld. Og skal spille inn 2 episoder til dere. Og da kommer det jo klipping og alt som har med det. Så det har blitt en veldig lang natt for meg, altså. Der, det var bare at Tigo begynte å få begynne opp skolen, så var ikke noe spennende. Fader, du har trent i hele natt. Er det bare meg, eller har jeg blitt tynnere nå? Du må jo ha gjort det. Men du har fortsatt den store magen sin, for vi var jo fortsatt ganske stor når vi gikk inn i Cast Full Edit. Så vi har jo en lang vei å gå enda, men jeg synes kanskje at magen hennes har minsket litt, så var det jo den treningsøkta her nå. Tryner deg ikke like mye heller som du gjorde i starten når du tok sånn der heftige bakkeløpet. Altså, magen blir mindre, altså. Eller er det bare illusion? Å, Gud. Grella, nå tror jeg du snart er nødt til å gå og legge deg, altså. Klokka 10, du har vel vært her snart sånn 12 timer. Åh, Gud, du må gå. You need to go. Go home and sleep. Fin måte å få kverka noen timer på da, før Fabian kommer hjem fra skolen igjen. Gracie og Bette dro vel sikkert for lenge seg, type. For de er ikke like villestyrka som Grella på trening. Sånn er det bare med noen. Altså, jeg har liksom tenkt sånn at nå har jeg vært sånn her en halv time på treningssenteret, og så bare, yes, nå har jeg vært skikkelig flink. Grella var der i 12 timer nå. Konstant på treningsmølet. Jeg hadde aldri livet klart det. Men så er jeg lat da. Så det er en viss forskjell på oss der. Men vet dere hva, folkens? Og så nå ser jeg at... Filmetida er egentlig på god vei til å bli ferdig. Og da tror jeg kanskje at vi prøver den der den veldedighetstingen og... Oi! Det der så ikke helt bra ut. Det der så rart ut. What have I done? Du ser som en brettstokke med breie skuldre. Hva har jeg gjort? Shit. Ja, men uansett da. Vi tar den her veiledighetstingen på mandag, og så prøver vi å få Beth og Gracie til å bli venninner med Grella. Så det gleder jeg meg til.
Da takker jeg for meg I dag, og ha en riktig fin helg videre. Ha det bra!